Hallo, mitt navn Agnes Ravatn. Jeg forfatter. Og jeg har lyst til å bare si at jeg har fire bøker som nå har blitt e-bok, som kan lånes på biblioteket. Det en bok som heter Itche. Det en roman som heter Fugletribunalet. Det en essaysamling som heter Stillstand. Og det en roman som heter Veke 53. Løp og lån.